lad os få lov at se dig, Herre Jesus, med hjertet nu. Lad os få lov at kjenne, at du er nær. Og jeg beder om, at vi kan få lov at blive endnu lidt glade i dig, Herre. Amen. Hos profeten Amos i kapitel 5, så står det sånn. Vi kan lese fra vers 1-3, eller? Nei, 1-2. To dager, nå er jeg. Hør dette ord. En klagesang som jeg istemmer over dere, Israels hus. Hun er falt. Hun skal aldri reise seg med jomfruen Israel. Hun ligger nedstengt på sin egen grunn. Det er ingen som reiser henne opp. Heter det istemmer, forresten? Jeg er ikke så god på sånn. Det er av og til det blir feil tonefall. Jeg kan si at det er istemmer på bergensk i hvert fall, så går det sikkert greit. Amos forteller om Israelsfolket. Og sammenligner Israelsfolket med en kvinne. Og så sier han, hun er falt. Hun skal aldri reise seg mer, jomfruen Israel. Hun ligger nedslengt på sin egen grunn. Det er ingen som reiser henne opp. Det er sagt i åpningen at Gud har en plan for mitt og ditt liv. Og den planen, den kan vi lese om i første Mosebok. Når Gud skaper mennesket, så sier Gud at la oss skape mennesker i vårt bilde. Mennesket er skapt i Guds bilde, og det betyr visst mange ting. En av de fantastiske tingene med akkurat det, er at vi er skapt til å ha fellesskap med Gud. Vi er skapt som åndelige vesen. Og vi er skapt som at Gud skal ha en plass i livet vårt. Først da blir vi egentlig levende. Vi er skapt til å være med Gud. Vi er skapt for at Gud skal bo i oss. Vi er skapt for å være hans bildebud. En avspeiling av ham. Og det betyr at når jeg ser deg, så lærer jeg noe om Gud. For du har hans bilde. Bibelen sier en del om hvordan dette bildet ser ut. Og jeg har vært innom det tidligere her, disse her ukene her, men en fantastisk salme 8. Den sier noe om hvem vi er i utgangspunktet. Salme 8, vi leser på vers 4. Når jeg ser din himmel, dine fingres verk, månen og stjernene som du har satt der, hva er det at menneske at du kommer ham i hu? En menneskesønn at du ser til ham. Du gjorde ham lite ringere enn Gud. Med ære og herlighet kronte du ham. Du gjorde ham til hersker over dine henders verk. Alt la du under hans føtter. Du gjorde ham lite ringere enn Gud. Med ære og herlighet kronte du ham. Meg og deg er jo ikke, eller noen av oss, alle utenom Åge, er ganske, de er ikke så store, sant? Og når vi ser på stjernehimmelen og sånn, så blir vi litt sånn ekstra små. Men Gud sier noe om oss. Han sier at han har kronet oss med ære og herlighet. Han har gjort oss lite ringere enn seg selv. Så jeg mener, det menneskesynet vi finner i Bibelen er bare fantastisk. For det setter mennesket på en høy plass. Lite ringere enn Gud. Vi har fått englene til tjenere, står det. De er sett ut som tjenere for de som skal arve frelsen. Og vi bærer Guds bilde. Vi sier noe om Gud. Og Guds plan for meg og deg da, er jo egentlig at vi skal gjøre hans gjerninger her, sant? Han kaller oss det vi i kjærlighet. Vandre i hans ånd. Vandre i fellesskap med ham. Elsker Gud og elsker våre medmennesker. Kronet oss med ære og herlighet. I klagesangen, helt på slutten, kapittel 5 og vers
16. Kronen er faldt av vårt hode. Vi oss, vi har syndet. Kronen er faldt av vårt hode. Vi oss, vi har syndet. Klagesangene skrevet mens det ryker av Jerusalem. Landet er lagt øde, og folk har det vondt. Og det skyldes at mennesken har vendt seg vekk fra Gud. Og så er det dette her, altså. Antagelig Jeremia som har skrevet det. Kronen er falt av vårt hode. Den kronen som Gud har satt på mennesket sitt hode, den detter av når vi lever vekk fra Gud. Når ikke vi har med Gud å gjøre, og når vi lever i synd, så detter kronen av. Og det er det med synder i livet vårt. Den ødelegger det bildet som Gud hadde tenkt det skulle være. Det står det om Adam, at han ble skapt i Guds bilde. Så falt han i synd, så leser vi kapittel 5. Der får han sønnen sett. Og da står det at han får en sønn i sitt eget bilde, etter sin egen lignelse. Så når sønnen sett kommer, så er han nett som mynten. Han har to sider. Han bærer Guds bilde, men han bærer også med seg bildet til far sin, Adam. Og det gjør meg og deg også. Vi bærer bildet fra den første Adam. Synden bor i oss og ødelegger bildet som Gud hadde tenkt at meg og deg skulle være. Vi er gått ut av Guds plan. Er det litt annet med bueskyting? Og det er visst derifra ordet synd kom ifra. For det betyr å bombe på målet. Synd betyr å bombe på målet. Så når du legger an piler der, og så sikter, men så treffer du ikke der du skal. Da synder du. For Gud hadde en plan og et mål for mitt og ditt liv. Og når vi bryter med den planen, med Guds vilje, så synder vi seg. Vi bommer på målet. Og det som skjer nå er at kronen faller av hodet bort. Den kronen som Gud hadde kronet oss med. Æren og herlighet. Og det er det som gjør at Amos skriver at hun er falt. Hun skal aldri reise seg mer, jomfruen Israel. Hun ligger nedslengt på sin egen grunn. Det er ingen som reiser henne. Det er noe fortvilende for folk i Israels folke. De har falt. Kronen er lagt av deres hode. I stedet for den æren og herligheten som Gud har satt dem, så bærer de bildene den første av dem. De vender seg vekk ifra at Gud vil ikke ha noe med Gud å gjøre. Og så får de det her utsagnet over seg da. At de har falt. Og ligger nedslengt på sin egen grunn, og det er ingen som reiser henne opp. Gud, han kommer med en ny plan. Det er at han ønsker å reise opp igjen det som har falt. Gud, han ønsker å sette mennesket inn igjen på denne plassen som han hadde tenkt. Han ønsker å sette en ny krone på ditt hode. Han ønsker å krone deg med ære og herlighet. Han ønsker å få deg inn igjen på det sporet han hadde tenkt du skulle være. Det handler om å få Gud i hjertet. Det handler om å få den hellige ånden i hjertet. Det handler om fellesskap med Gud. Det handler om at vi må gjøre noe med denne synden.